til torsdagsklubben direkte fra Smuget i Oslo. Ta godt imot kveldens programleder, Silje Stang. Ja, velkommen til sesongens første torsdagsklubb, fremdeles direkte fra Smuget i Oslo. I kveld får vi besøk av Harald Eia og Vibeke Løkkeberg. Men først, som alltid, våre faste klubbmedlemmer. Her Thomas Gjertsen. Hei. Hei. Ja, har du hatt en fin sommer da? Kjempefin. Nå jeg veldig klar til å starte igjen. Føler meg nesten litt overtent. Ufta. Ja, det... Du hadde en sak du ville ta opp i dag? Ja, eller det var jo forrige uke, så var jo den store begivenheten da, var jo markeringen av ettårsdagen for 11. september. Og det ble jo da minnet over hele verden stort sett, og da, de fleste steder så var det jo da prominente folk og statsledere som stod for markeringen, mens her hjemme i Norge så gjorde vi det litt annerledes. I VG, Norges største avis, de lot da blant andre albino-entertaineren Høggern Paulsen fronte markeringen. Synes jeg var et litt spennende valg. Og det VG da har gjort da, det at de da har spurt en rekke kjendiser om hvor de var 11. september. Og det det de også gjorde var at VG spurte også en del andre personer som ikke kom på trykk i avisen, og jeg har fått tak i svarene deres, så tenkte vi kunne se på dem. Aha. Første de spurte, det var han spydkasteren, Pål Arne Fagernes. Hvor var du 11. september? Jeg hadde vært på byen dagen før, så jeg var sikkert på glattcella. Det var han. Neste jeg hadde spurt, synes jeg kanskje var litt sånn... Litt smakløst, kanskje. Det var, hvor var du 11. september, Mohammed Atta? Jeg satt på fly. Litt hardt av hele løsning, sier jeg. Og så til slutt, hvor var du 11. september, Per Orderud? Hvor tror du? Vi må få inn vårt andre klubbmedlem. Her Otto Jespersen. Går det bra? Ja, på sett og vis er jeg litt irritert for det. Jaha. Jeg kjøpte 4 sånne 5-liters dunker med sprit fra et bagasjerom. Fra et bagasjerom på en bussholdeplass rett oppe der hvor jeg bor. Den fikk jeg jævlig billig, og så solgte jeg den for dobbelt pris til en eldre fyr som bor under meg. Og enda så synes han det var billig. Han kunne ikke betale akkurat da han skulle betale meg senere. Nå har jeg vært på døra han sikkert 20-30 ganger i løpet av den siste uka. Så jeg er rett og slett redd for at jeg mister de penger. Det irriterer meg litt, men ellers har jeg det fint. Ja, men det bra. Men ellers så hadde du også en sak du ville ta opp før vi tar inn gjestene. Ja, jeg hadde en utrolig fin filmopplevelse her tidligere i høst. Ja vel. Jeg så en kortfilm av Margaret Olin som heter Kroppen min. Mm. Den synes jeg var helt utrolig bra. Vi kan få kanskje se noen klipp fra den her, så folk skjønner hva jeg snakker om. Jeg visste ikke hvor jeg skulle feste blikket. Og særlig ikke da han la handa på kneet mitt og så meg djupt inn i øynene. Jeg hører at du ikke har fått mensen enda, sa han. Sånn som de andre jentene. Mensen enda. Jens, han sa om magen min at dette må være det mjukeste punktet på planeten. Ja. Ja. Og jeg synes denne filmen var såpass rørende at jeg bestemte meg for å lage en film om kroppen min. Men du er ikke redd for å bli beskyldt for plagiat, da? Nei, altså, denne filmen handler jo om min kropp. Hadde jeg laget en film om hennes kropp, så hadde det kanskje vært plagiat. Men vi har jo veldig forskjellige kropper, da. Jeg har jo ikke så utstående tenner som hun har, blant annet. Så dette er en helt annen film. Da får vi se på filmen. Kroppen min, av og med Otto Jespersen.
Du skal nå få høre en historie. Jeg hadde aldri trodd jeg skulle fortelle denne historien til noen, for den er egentlig litt hemmelig. Du skal få høre historien om kroppen min. Historien om kroppen min starter når jeg er 39 år. Jeg er nyskilt og halvfull og ute på byen. Jeg har akkurat sett meg ut en ny livsledsager. En helt brukbar 20-åring som sitter borte ved barn. Jeg stavrer ustøtt over gulvet og legger munnen tett inntil øret hennes og visker. Du har kanskje sett meg på TV. Samtidig som jeg plasserer en selvsikker hånd på den venstre skinka hennes. Se å få de griselabbene vekk fra meg, din gamle fyllik. Jeg lusker slukøret hjem. Har jeg virkelig griselabber? Jeg begynte å føle avsky for min egen kropp. Var det mer enn hendene som var råttent på denne 90 kilos kjøttklumpen? Hva med knærne mine? Lignet ikke de mistenkelig på de skabbete hasene til en slakteferdig kamel? Og tunga mi, som jeg tidligere spilte vellystig med til forbipasserende kvinner. Nå lå den sammenrullet som en død rotte under drømmeren. Nå har jeg blitt 48, og jeg har fortsatt gode og dårlige dager. Forholdet til kroppen min kan kanskje ikke bli det samme igjen, men jeg er i ferd med å bygge opp en ny selvtillit, bit for bit. Jeg har oppdaget at kroppen min kan brukes til noe. Dette kneet, for eksempel. Her om dagen kjørte jeg det opp i trynet på en aggressiv pakistaner. Kirurgen på legevakta syntes det var utrolig at en kneskål kunne slå ut fire tenner og knekke et nesebein i en eneste smell. Nå kaller jeg det bare pakistanerkne. Da jeg var i utlandet nå nettopp og var ute og gikk om kvelden, var det en langbeint skjønnhet som sto i en døråpning og ropte til meg. Hey, you sexy thing. Very nice body. Wanna have some fun? Det syntes jeg var hyggelig. Sånt varmer en kjølig høstnatt i Amsterdam. Og en jente jeg har vært litt sammen med nå i det siste, hun sier at lårene mine er ganske fine. Riktignok er hun bare 16 år, så hva vet vel hun om hvordan et godt voksent mannfolk skal se ut? Og så har hun jo Down-syndrom da, men han lar seg jo smidre grunnen sin. Her om dagen sa moren til kompisen min at pungen din, Otto, må være det mykeste stedet på hele planeten. Det tror jeg hun har rett i. Også kjent under navn som Kattekvinnen og Thomas André, ta godt imot Åpen Posts Harald Eia. Velkommen. Hjertelig takk, så hyggelig. Åpen Post ble lagt ned i vår. Hva driver du med om dagen? Det var en koselig start på programmet. Det høres akkurat ut som sjefene mine. Hva i all verden er det du driver om dagen her da? Så etter en sånn runde med Åpen Post, Silje, det er så mye som skal ordnes. Altså, kattekvinnekostymen skal pakkes ned. Masse hatbrev skal svares på. Kattekvinnekostymen skal pakkes opp. Igjen. Strujobber, selvfølgelig. Det går i, ja. Men for de som savner Åpen Post, så kommer det nå serien på DVD. Kan du si noe om hva den inneholder? Det kan jeg. Det er altså, høydepunktet fra 2001-2002, med masse ekstra godbiter, blant annet hvor jeg som snakker oppå. Det blir litt, sånn, litt seriøst, den er litt sånn humorskole. Men får vi se noe der som ikke har blitt vist på TV? Altså, de der datafolka på jobben sa at hvis du trykker på enter, så kommer faktisk det opprinnelige kyllingstuntet til Bård opp, det som ikke fikk lov til å vise seg. Jeg sjekket senest fjernkontrollen min på DVD en dag. Den har ikke noe enter. Så jeg, men det er visst. Det er masse snadder her, da. Så nå, ja, er det løp og kjøp. Det er, den er ikke noe billig, men jeg kan få lov til å hive den ut til noen av de salen. Den lille jenta der. Dere andre, dere må kjøpe den. La den lille jenta ha den, da. Ikke, hei, ta det rolig, da. Hei, kutt ut! Ta, la henne være i fred! Nei, hold opp, hold opp! Hvorfor? Hvorfor? Men Harald, du nevnte at den ikke var så billig. Ifølge VG så sitter jo du og Bård igjen med bare 3 kroner for hver solgte film. Hvem var det som forhandlet frem den avtalen med NRK? Det var NRK.
Det skal være i orden. Men det stod jo også i VG at du og Bård skal lage spillefilm sammen. Hvor langt har dere kommet med den? Et stykke på vei. Det blir jo en sånn ellevill farse fra spritsmuglemiljøet i Østfold. En rotete fyr som blander sammen det ene han skal hette blindfyll. Det blir morsomt. Vi må se klipp fra DVD-en. Mm. Har du valgt ut noe spesielt til oss? Ja, det er et klipp med, fra en reportasje som heter Kattekvinnekrigen. Som er en avslørende reportasje som viser at min kattekvinne muligens er et plagiat av Irene Reppens kattedame. Jaha. Så ja, kort klipp derfra. Ja, da ser vi på den. Kattedame stirre. Kattekvinne stirre. Kattekvinnen smyr. Å, hun en kattedame, det visste jeg ikke. Hva er det som heter kattedame? Kattedame? Dame? Nei, det... Sesongens andre gjest har fått mye pepper for sine filmer. Nå får hun masse ros for sin tredje roman. Her er Vibeke Løkkeberg. Gratulerer med strålende kritikker da, for romanen din, Purpur. Jo, tusen takk. Er du fornøyd? Ja, det er veldig fornøyd. Det blir litt sånn pusterom da. Du har ikke med deg et eksemplar, liksom, nei, Bård? Nei, jeg har ikke glemt også. Ja. Jeg tenkte, jeg må jo nevne, anmelderen i VG skriver følgende. Leseren bombarderes av svulmende prestelem og søt iling i magen hos overjordiske, vakre og passionerte unge kvinner og friske jetegutter. Ja, det er sant. Dette er ganske spennstig. Ja, absolutt. Men jeg tenkte sånn ja, at Eia, han har jo nå begynt å interessere seg for litteratur. Dag Solstad er hans store hit i år. Og for å bli interessant hos Eia, så tenkte jeg, nå vet jeg hva jeg skal skrive. Det som virkelig interesserer Eia, det er vel jetegutter og svulmende... Har jeg tatt feil, eller? Nei, jeg ble så skremt så nå, at du... Nå regner jeg med da at du skiftet over til meg som forfatter fra Dag Solstad. Det er gjort. Det er jo litt sånn identitetskrise. Altså, som kattekvinne er du kanskje interessert i jetegutter, men som gutt Harald Eia så er du kanskje... Jeg vet ikke. Jeg kan ikke uttale meg hva kattekvinnen mener, for meg blir helt meningsløst å sitte her og uttale meg sånn. Hva hun mener, hun er liksom en egen person. Ja. Men, skjønner, ja, kjente du at du ble interessert? Ja. Jeg ble veldig interessert. Du også? Ja. Ja, men det er en mengde roller i denne boken. Er den ute på bibliotekene allerede, boka, eller? Selvfølgelig. Du kan møtes der i morgen. Men jeg foretrekker at du går og kjøper den, altså. Men er det en trilogi om svulmende prestelem, eller er det bare... Altså, det er jo ikke så... De står jo ikke så tett i boken. Det er jo liksom denne anmelderen som har spesielt interessert seg for det momentet. Svulmende prestelem. Ja, det er jo en pave, da, som går til korstog mot Konstantinopel, så det er jo noe annet også, da. Og så handler det om en kvinnes påvirkning på dette siste korstoget i Europa. Er det noe skyting? Selvfølgelig, det er skyting! Jeg mener, det er en slags videreføring av Bush som nå prøver å samle Europa, ikke sant? Han prøver også å samle Europa, denne paven. Ja. Pave Pius den andre, men han greide det da ikke. Men hvor er det svulmende prestelemmet? Jo, det kan vi snakke om siden. Ja. Er det det, ja? God idé. Vi må jo snakke litt om mannen din også, for på fredag så havnet han på forsiden av VG, falt fra taket, stakk fra sykehuset. Mm. Var det et PR-stunt i forbindelse med boklanseringen? Ja, det var jo, altså vi var litt misfornøyde. Det var jo ikke bra nok, synes jeg da. Da han satt der og hadde ikke brekket begge armene engang, bare én. Ja, hvordan går det med han da? Han sitter og sover om natten. Så det er ikke noe sånn... Du stakk han fra sykehuset fordi han bare hadde brukt en arm? Han brukte ribben, for å si det som det var. Okay. Men du, Vibeke, er det veldig mye sånn statisk elektrisitet i huset deres? Fordi både du og Terje har veldig sånn fluffy hår. Er det? Ja, altså... Hvis dere har
mye sånn vegg-til-vegg-tepper og sånn, tenkte jeg på at det kan være noe... Ja, det subber rundt, og jeg tror mange kunstnere det subber rundt med tøfflene sine. Da blir det fort litt noen statsuniversitet. Et godt tips kan være en sånn lynavleder som ligger bak og... Hva vet du om hva vi har? Ikke sant? Det bedre i dag, når jeg kom ned dit. Hva da? Håret. Ja, jeg, for meg, det var ikke noe kritikk, det var et kompliment, så bare, det var ikke ja, negativt, greit. Men jeg, når jeg er barnebursdag, så tar jeg alltid en ballong og gnir trådse bort. Da det vel på tide å erklære torsdagsklubben for åpnet. Det første vi skal til dagens overskrifter. Ja, det jo stadig nye ting som skaper krangel i Arbeiderpartiet. I går skrev Dagbladet at Carita Bekkemellem Orheim driter i kjolestriden. Bekkemellem Orheim har fått kritikk etter at hun lot seg avbilde i sexy antrekk i damebladet Henne, og beskyldes for å være mest opptatt av å ta seg ut på bilder. I dag kan vi lese at Gro Harlem Brundtland raser mot kjolehetsen, og forteller at hun i sin tid opplevde en lignende kroppsfokusering. Ja... Noen av dere reagert på klesdrakten til folk i Arbeiderpartiet? Altså, jeg opplever... Altså, det er ikke det at jeg ikke respekterer Carita Bekkemellem Orheim som kvinne. Men når jeg ser henne på TV, så kan jeg ikke for at hun setter i gang et voldsomt hormonskred hos meg, da, som på en måte blokkerer den analytiske delen av hjernen min. Det kan ikke jeg noe for. Hun forteller også at hun fikk kommentarer for frisyre, stil og ganglag. Vibeke, tror du noe av denne kjolehetsen Arbeiderpartikvinnen opplever kan være innbilt? Nei, jeg blir litt redd altså, når jeg åpner ukebladet, for det har ikke Gro Harlem Brundtland gjort når hun har kommentert dette kjolestyret. Hun har ikke sett den vi snakker om som står med hånden på baken med en hårtørr i den andre hånden og ser ut som hun venter på halliken sin. Den synes jeg faktisk, jeg tror hun har lurt. Jeg tror hun har sett hva denne diskusjonen dreier seg om. For jeg mener, de signalene, de forstår jeg at du da mister fatningen av. Ja. Nei, og det er vel meningen at du skal miste fatningen også. Og jeg føler meg diskriminert som mann. Ja. Så, altså når hun står der med en utringning, ja. Kjempeutringning, så er det liksom, da er hun bare stolt av kroppen sin, og det er helt greit. Hvis jeg for eksempel står krombød i hagen og steller rosen i en litt trang olavbukse, og kanskje byr på en skikkelig utringning bak, da er det plutselig ekkelt. Men du, tror ikke du det at det er hun som driver en slags hersketeknikk? Jo, jeg tror det. På deg? Ja. Man kan snu det, altså. Så neste gang du går på sånn regjeringsmiddag på slottet, så kommer du med utringningen her, da. En sånn lodden utringning bak, kan det være vakkert det, ja. Harald, din kvinnekattekostyme overlot jo ikke så mye til fantasien. Synes du menn bør kle seg dristigere de også? Kattekvinne? Ja. Kattekvinne? Ja, kvinnekatte. Kvinnekatte, kattekvinne. Synes ikke det overlot til fantasien, altså det er jo... Det er jo støffa ved hoftene, altså, ingen menn har så bred hofter, vi har vært helt sjukt, altså, det overlater i fantasien. Men tror du glamouren er i ferd med å ødelegge Arbeiderpartiet? Jeg er reagert allerede da Sissel Rønnebekk begynte som politiker, jeg. Du sitter, jeg. Ja. Men jeg er litt sånn enig i måte, jeg vet ikke om det er jeg som har begynt å bli eldre, men jeg synes det kryr av sexy damer i Arbeiderpartiet, men det... Ja, men Carita Bekkemellem Orheim, Sylvia Brustad, Zahra Khan, jeg føler det er Norges Charlie's Angels, jeg vet ikke om det er kanskje... Ja, er det en vanlig oppfatning blant dere menn? Er det noen i Arbeiderpartiet? At det er mye pene damer i Arbeiderpartiet? Mm. Nei, det vil jeg ikke si. Mulig ute i distriktene, men ikke sentralt. Men Otto, har du mer tillit til politikere som er stygge? Så jeg har vel en oppfatning at er du for stygg, så kan det virke distraherende på det du sier. På samme måte som det kan virke distraherende hvis du er for sexy. Jeg husker for noen år siden så hørte på han Fremskrittspartipolitikeren Einar Lonstad, som holdt en tale nede i byen et sted. Og etter hvert som jeg hørte han snakke, så tok jeg meg å stirre mer og mer på ansiktet hans, så ordene bare forsvant i en sånn lydgrøt. Jeg ble sittende og lurer på hvem i all verden var som hadde skutt han i trynet med haglekatt også. Og så begynte jeg å tenke på at de måtte sikkert ha gjort jævlig vondt og ha blødd helt forferdelig, og jeg stemte ikke Fremskrittspartiet det året, for å si det sånn.
Nylig. Du var på møte for å gi deg en sjans. Jeg var det. Ja. Nylig refset Anne-Kat. Herland Damebladet henne for å ha for få tjukkasser på forsiden. Thomas, savner du frodigere kvinner i bladhyllene? Nei, jeg får behovet dekket. Jeg abonnerer på Big Bitches og alders, så jeg har... Jeg skjønner ikke hva Anne-Kat. Er sur for. Var ikke hun på forsida selv på, for et par år siden? Flere ganger. Koten er dekket. Ja, det som jeg gjerne vil frem til her, da, det er det at jeg føler at kanskje disse damene har et problem de ikke selv er klar over, siden de nå så gjerne har lyst til å fremstå så veldig sexy. Så... Ja, men tror du det er det? Nå, den samme billedserien så var jo Valgjær avbildet med et eple på hodet. Tror du det var for å være deilig? Eller? Nei, men det var da en variant, ikke sant? For å komme ut av sporet sitt som seriøs politiker. Ja, det... For det er jo det de vil. Ja, men det er jo en kjent sexform blant fanatisk kristne at man spiser epler av hårfestet av hverandre. Det er jo ikke alle som vet. Nei, men altså det er en sen aften i Arbeiderpartiet etter de har danset sammen. Ja. Hun er i KrF da, men det er ikke så farlig. Og jeg glemmer hvor de er til, hvor de tilhører snart, ja. Men Vibeke, du har jo tidligere vært fotomodell. Blir du lei av sytingen fra kvinner som ikke klarer å passe vekt da? Passe vekten? Vekten? Nei. Han strengt på deg. Det er så lenge siden jeg var i det sporet der, så jeg har i hvert fall aldri slanket meg. I familien Løkkeberg er det jo veldig flotte jenter. Det skal dere ha. Vet du hva, jeg har tatt meg en frihet å melde på deg og Tonje i den Norges sexy mest sexy mor- og datterkonkurransen. Ja, du må ikke glemme Marie også da. Nei, men det er du og Tonje som er påvel. Ja. Veldig hyggelig. Vi i Torsdagsklubben ville gjerne vite hva mannen i gaten mener om denne kjolehetsen i Arbeiderpartiet. Derfor så ba jeg deg, Thomas, om å gå ut og lage en fem på gaten-reportasje. Skal vi se på den? Ja, jeg må bare si at jeg synes ikke det var så veldig... Jeg synes det er så kjedelig med fem på gaten, at det alltid er fem på gaten. At jeg synes det er litt uoriginalt og litt sånn lite demokratisk, så jeg fant ut at i så viktig spørsmål så ville jeg at andre skal få komme til ord også, så jeg dro ut i Nodrehallen i Bærum og spurte hva fem i svømmehallen mente om dette spørsmålet. Da ser vi på fem i svømmehallen. Og vi skal nå finne ut hva folk i svømmehallen mener om nestlederstriden i Arbeiderpartiet. Synes du Carita Bekkemell og Morheim er for jålete? Ja, det synes jeg. Uinteressant! Unnskyld? Bare lurt på, kom fra TV 2. Jeg har lurt på hva dere i barnebassenget mener om personfokuseringen i nestlederstriden i Arbeiderpartiet. Jeg synes hun skal kle seg som hun vil, så sånn hun er innen vanlige, normale former. Har du inntrykk av at det gjelder for alle her i bassenget, eller? Jeg tror det. Jeg har lurt på hva dere i damegarderoben mener om personfokuseringen i nestlederstriden i Arbeiderpartiet. Hallo? Hei, jeg kommer fra TV 2. Bare lurt på hva dere i boblebadet syns om personfokuseringen i nestlederstriden i Arbeiderpartiet. Oi, ja. Unnskyld? Nei, glem det. Hva sa du? Glem det? Du er ikke opptatt av politikk? Nei, så dere i dusjen, dere bryr dere ikke om politikk. Hei, hei. Velkommen tilbake til Torsdagsklubben. Vi skal snart snakke om rikfolks problemer og Arve Oppsals ukjente datter. Men først skal vi til ukens klipprunde. Ja, her har hver av gjestene med seg noe de har lyst til å dele med oss. Thomas, du begynner. Ja, jeg fant en litt artig sak i VG i går. Det var da oppvarming ga homsefluer. Det er da en amerikansk forsker som da har funnet ut at når han plasserte en gjeng med bananfluer i samme rom og skrudde opp temperaturen, så begynte de å ha homseseks med hverandre. Mens man senket temperaturen igjen, så sluttet de med det. Og sier også at dette kan få konsekvenser for andre arter. Og det jeg reagerer på litt her, da, det er at han nå fremstiller rett som dette var en ny teori nå. For dette er jo old news, i hvert fall for alle oss som var så heldige å forville oss inn i bastuen på Bislett Bad for noen år siden.
Vibeke, da det deg. Nei, altså, jeg har funnet ut det må være noe galt med redaksjonen, nei, eller TV 2 da. For i VG i dag så står det, fant ikke barneporno hos TV 2-ansatte. Så da tenkte jeg at det må være et tankekors for dere som er ansatt i TV 2, at de slår opp at de ikke finner det. Var det ikke lett på det? Ja, det mener jeg også. Det er noe annet da. Vi kan vente oss en ny overskrift i morgen. Ja. Jeg har med klipp fra TV, fra et program som gikk for noen uker siden, som jeg koste meg med, nemlig TV 2s 10-årsjubileum. Hvor det var, var mange ting, jeg vet ikke egentlig hva jeg burde trekke fram, men det var jo den duetten mellom Torgrim Holte og Ståle Talsnes. Og altså, jeg personlig synes ikke at det gjorde noe når de to sang duett, at Torgrim Holte åpenbart hadde sett seg selv i speilet uten til å se seg selv til å synge en annen sang enn Ståle Talsnes. Under duetten, jeg synes ikke det ødela noe. Men vi kan se på Torgrim Holte synge en annen sang. Ja, Otto, da er det deg til slutt. Ja. Jeg så en sak i VG her på fredag som jeg faktisk reagerte ganske kraftig på. Vi kan jo få den ut på skjermen her. Vil jage horer med hunder og lys, står det her. Det handler altså om et vaktselskap som vil få de prostituerte i Oslo ut av sentrum. Og det er i og for seg greit, men jeg reagerer litt på metodene de ønsker å bruke da. For jeg forstår jo at hvis du først jobber i et vaktselskap, så er det jo hyggelig da å kunne bruke både stavlykt og sjeferhund når du først er på jobb. Men i dette tilfellet så synes jeg muligens at metoden virker litt ineffektiv. Hvis dere på død og liv vil flytte på de horene i sentrum, så er det jo bare å stoppe bilen og rulle ned vinduet, så kommer de jo og setter seg inn av seg selv. Det er i hvert fall min erfaring. En ting til. Når det gjelder ny plassering av horene, så kunne jo faktisk Statoil-stasjonen på Smestad vært et egnet sted. Der er det både bussholdeplass med leskur og benk. Det er minibank inne på bensinstasjonen, og det er drosjeholdeplass rett i nærheten. Og vi er faktisk ganske mange på Smestad som har sett oss dritlei på at alt skal foregå i sentrum i denne byen. Takk. Ja, det er ikke bare gøy å være rik og berømt. I Dagbladet i helgen kunne vi lese at Norges rikeste menn har måttet offre mye for å komme dit de er i dag. Rema 1000s Odd Reitan sier at kjendisstatusen ødela ekteskapet. Den åpenhjertige matvarekongen forteller også at 10 år av livet har forsvunnet. Harald, hvor mange år måtte du offre for å bli programleder i NRK? Altså, fylte jo jeg 50 år i fjor, og tenkte jeg, søren, jeg har mistet noe der, altså. Det har jeg. Men når Rema Reitan sier at det er bare kjendisstatusen, det er altså for vi som ser det litt utenifra, at jeg tror nok den hockeysveisen også har gjort sitt i det å ødelegge det ekteskapet, men det... Vibeke, som karrierekvinne, begynner å bli lei at mannlige toppledere syter om midtlivskrisen sin. Altså, jeg ser det jo slik at først har han fått oppmerksomhet fordi han var kjendis. Men det holder jo ikke i lengden. Ikke sant? Så at det har holdt i 10 år, det er vel egentlig greit nok. Den 76 år gamle gründeren Bjørn Lyng, bare å klappe. Sier til Dagbladet at kvinner og biler er dyre hobbyer, men begge deler er like gøy. Otto, er det gjengs oppfatning blant eldre menn? Det virker som han har et rimelig avstumpet forhold til bilen sin, da. Jeg vet ikke. Rema Reitan sier at jeg har hele tiden hatt kjærester. Nå har jeg heldigvis ikke flere kvinner samtidig. Akkurat det jeg sa. Det er flere da kvinner som liker den kjendisstatusen. Er de ikke enige med meg i det? Helt enig. Ja. Helt enig. Nei, jeg synes det er litt sånn flott at vi får litt sånn pikant informasjon fra matvarebransjen igjen. Og ja, særlig nå som Rimi-jagen har lagt tom serine på hylla, så er det jo artig at vi får høre litt sånn spenselige nyheter. Det blir jo for grovt å si noe sånt her på TV, men ja, altså... Ja, dere kan klippe det bort, selvfølgelig. Ja. Det er ikke noe problem.
Nej, altså jeg har stor sympati for at han har blitt alene, men det vil sikkert komme noen strømmere til, for nå har han satt en kjempeannonse i avisen. For eksempel. Men det må jo være et tankekors for dere som er så kjente menn. At dere vet jo aldri om kvinnene digger dere fordi dere er kjente og rike, selvfølgelig. Eller om det er fordi dere er så attraktive. Ikke sant? Hvordan er det liksom? Jeg har faktisk ikke tenkt på det. Det må du begynne å tenke på nå. Det er viktig. Det er ikke noe skille mellom meg og... Kle deg pent. Du behøver ikke, for du er så kjent. Jeg sier deg en ting, Vibeke. Hadde du vært din sønn, så skulle jeg kledd deg før du gikk her i dag. Jeg tar over det, Vibeke. Etter at jeg ble kjent, så sluttet jeg å skifte undertøy. Jeg sluttet å vaske meg. Det var derfor jeg ba om å bli satt ved siden av Gjertsen. Jeg får det. Det hadde vært kult da, hvis jeg var sønn til Vibeke, faktisk, selv om jeg er 36 år gammel, hun kledde meg. Det er helt klart. Ja. Nå har jo... Nei, det er fortsatt klump på sokken, Vibeke. Tilbake til kjendisers... Hun klipper Terje hele tiden. Ja, han er jo syk. Han står jo bare der, ikke sant? Så det må jeg jo. Ja. Skal vi prøve? Hvem var det som klipper den? Jeg gjorde det i går. Du har klippet Terje? Ja, jeg klippet han i går. Herregud, dette er jo big news. Kom igjen, se om det gav deg å fortelle deg. Jeg må kunne klippe ørene, ikke sant? Ja. Men har du tatt... Men har du tatt bort alt det lange, for han hadde veldig langt? Ja, nå ble det for langt. Dette kan vi ta på norskbillet, faktisk. Tilbake til kjendisers syke. Nå har jo alle fra Kjell Magne Bondevik til Petter Nome stått frem med psykisk knekk. Er det på tide at kjendisene tar seg sammen? Ja, det blir veldig mye. Vi har fått en egen forening nå for B-kjendiser med psykisk knekk. Seniorsaken heter den. Jeg har jo psykisk jernhelse hatt i alle år. Men jeg skjønner jo altså kjendiser som er sinnssyke, at de ønsker å tjene penger på sinnssykdommen sin. Det er jo ikke rart det. Men det jeg reagerer på er når kjendiser som var sinnssyke for 20 år siden fortsatt snakker om sinnssykdommen sin. Jakob Margido Esp, som liksom har vært ute i pressen med nervesammenbruddet sitt en 10-12 ganger i løpet av de siste 15 årene. Det synes jeg er litt rart. Det kan virke som ikke er helt friskmeldt enda, på en måte. Arve Oppsal forteller jo til her og nå at han var utro mot kona og har en ukjent datter. Harald, skjønner du at han falt for fristelsen? Silje, nå føler jeg at du prøver å lokke meg ut på glattisen. At jeg skal si noe om det beinet til Arve Oppsal. Det kan du bare glemme. Jeg hever meg over den slags humor, så det får ikke noen kommentarer fra meg. Men når det er sagt, så jeg må si, jeg ble like overrasket som her og nås lesere over at Arve Oppsal hadde et barn på si, for jeg var faktisk ikke klar at han hadde sex i det hele tatt. Men ikke prøve at noe sånn er... Man skal huske på at for veldig mange avsidesliggende steder i Norge, så er jo det at bygda har greid å skrape sammen til et kulturhus, og dermed få artister inn i bygda med friske gener. Det har jo reddet banken og posten og butikken og veldig mye på små steder, da. Men det kan jo skje nå at hun ikke blir ukjent så veldig lenge, da. Høyst sannsynlig ser vi henne snart, da. På neste forside står det kjent. Ja, på tide som rollen som full mann i lokale revyen, for eksempel. Vi setter strek for diskusjonen der. Vi skal nemlig se et innslag Thomas har laget til oss. Og så vidt jeg forstår, så handler det om noe du har drevet med i sommer. Ja, jeg har faktisk brukt sommeren min til noe så givende som å vise turister Oslo. Guidet dem i Oslo, rett og slett. Ja, så du har tatt guidekurs og satt deg inn i historien til Oslo. Det er jo imponerende. Jeg har ikke tatt kurs, det har jeg ikke gjort. Men jeg tok det litt sånn på sparket. Det var ikke alle fakta jeg husket helt sånn der. Men jeg følte at når du er guide, så er det lov å bruke huet litt selv også. Så det jeg gjorde det var rett og slett at jeg bare dro ned på cruiseskip-kaja i Oslo. Og så fant jeg noen helt tilfeldig intetanende meksikanske turister. Og så spurte jeg dem om de hadde lyst til å være med på en guidetur i minibussen min i Oslo. Og det ble det. Da ser vi på det.
So these are the other people? Yes, and they're coming, the other ones. Okay. So where are you from? Mexico. Oh, Mexico. Okay. Okay, so now we can say welcome to Oslo here. And if you want to learn just a little bit of Norwegian, to say hello, you say god dag. God dag. God dag. That's a bit formal. So if you want to be a little bit more like loose, you say hallo balla. And if you want to be even more loose, hallo kicken. Hallo kicken. Ladies and gentlemen, this is Vigelandsparken, and this is the biggest outdoor porn museum in the world. And it's a sign of the liberal sexual moral we have here in Norway. So, because Norwegian men like to think of themselves as the horniest men in the world, and that's, as you see here, it's very free. And the Norwegian men can have an erection maybe 7 times a day, that's what the news is. Here you see the most spectacular positions. The most spectacular ways to reproduce is the theme here, actually. Unnskyld, bare når var det slottet ble bygget, bare så jeg vet det. Når var det dette ble bygget, bare så jeg vet det. Det er ikke Simon. Du vet ikke det, men. Ok. So this is the castle. It was built actually in 1942 by Adolf Hitler. He built it. Before that, it was just a hole in the ground, but Hitler built it up and used it as a summer place. Yeah, you go like, yeah. This is it used to be the annex for Vidkun Quisling. He used to hang out there with some other. Just a Nazi party, Nazi disco, actually. Okay, so we'll just go on. Very interesting. We are glad to take this tour because we learn a lot. Hello, hello. Crown Prince, now married to Crown Princess, and they have very liberal sexual morals. So even I actually have slept with the Crown Princess. Okay, this here is for actors who don't can get other jobs or they can't get a job in television or something. This is the hangout place for them. The taxpayers, we pay this and we keep this house for them so they can have fun. Also built by Adolf Hitler, actually, this one. Okay. Yeah, yes, also this one, I think. This is the best viewpoint, actually. Down there is where the whales actually. You can see whales. Okay, so we'll just go on the bus. This is a park and nearby here with the Grünerløkka. People here, the most liberal in all Oslo. In the park here, people like to just relax. Very typical. You can take a picture if you want, also. Den norske selvfølelsen satt på prøve etter påstander om at polarhelten Fridtjof Nansen var bifil. Det en dansk forfatter som står bak spekulasjonene om at Nansen og Hjalmar Johansen var mer enn gode turkamerater. Forfatteren tar utgangspunkt i at de to polfarerne delte sovepose i 9 måneder, men norske Nansen-eksperter fnyser av den påståtte romansen og sier «dette bare tull». Ja, hva tror dere, Vibeke? Tror du Nansen kjørte dobbelt? Det må jo ha vært et forferdelig leven. Det det første som slår meg, altså. Hvis det har vært sånn, fordi tenk når de blir skrudd inn i isen og opp og ned og så videre, og så har de disse scenene seg mellom. Det altså, jo voldsomt dynamisk. I skruisen. Ja. Midt i skruisen. Ja. Hvis den bananflue-teorien min stemmer, så jo dette helt oppsiktsvekkende nyheter. Altså at Fridtjof Nansen har latt seg lokket i homseseks i minus 30 grader jo sjokkerende. Han må ha hatt historiens varmeste sovepose, det helt sikkert. Ja.
Harald, du er jo en del av en maskulin duo. Har du gått rykter om ditt forhold til Bård noen gang? I forhold til hvem? Bård. Den maskuline duoen Harald og Bård. Sigfrid og Roy på norsk. Nettopp. Maskulin duo. Altså, Bård og jeg, det hender jo noen nere sammen. Hvilke gutter gjør ikke det, liksom? Otto og Thomas. Ja, det er litt spesielt hvis dere ikke... Ah, okay. Snakket om det. Det har ikke blitt noe fornøyder. Ja, men jeg, altså for meg, jeg kom ikke noen sjokk for meg med det med de polfarerne. Jeg har alltid hatt en følelse sånn, noen gutter går, lager noe sammen og sier, vi skal bare dra oss og undersøke om det er noe snø på den pol-tingen der, så det bare blir vi borte en stund, og så kanskje, ja. Otto, hva synes du om at utlendinger kommer med erotiske spekulasjoner om våre nasjonalhelter? Jeg synes det er litt urovekkende, da. Jeg ser liksom i forlengelsen av dette, kanskje Kjakan Sønsteby og gutta på skauen blir beskyldt for å ha et skikkelig sånn eplenikkers Sodoma mellom trestammene der. Det er jo ikke noe hyggelig å tenke på, da. Thomas, du er jo ikke redd for å vise dine myke sider. Hvem ville du ha delt sovepose med av panelet her? Av dere? Mm. Nei, jeg vil ikke rangere dere, kanskje, men... Nei, jeg er eldst. Jeg godtar det, altså. Nei, altså. Jeg kunne vært moren din. Det er greit. Nei, jeg, hvis Otto har en veldig sånn røff stil, så jeg må jo si at det synes jeg er litt forlokkende, men... Men det er en ting. Men vi er trygge på hverandre, for vi har jobbet sammen så lenge, så jeg tror ikke det hadde vært noe problem. Det er det gjelder. Det er det det har du med å si. Ja, ser du på filmteam og alt det. Ja. Men altså, jeg bare må bare si det en ting, at... vet du, i renaissansen så trodde man at... pesten var en hevn fra Gud, fordi det var så mye homofili i Italia. Mm. Det skriver jeg en del om. I den svulmende prestelemmeboka. Mm. Vi skal bytte tema, for vi må innom en sak til før vi gir oss, nemlig seniorsaken. Den blir jo stadig mindre populær. I dag i VG så kunne vi lese at NRK-kjendis Tande P skjelte ut Rolf Wesenlund. Det var på en støttekonsert for Afrika at Tande P tok bladet fra munnen og sa at han synes seniorsaken bare er tull som trekker oppmerksomhet bort fra viktigere saker. Ja, Vibeke, som panelets eldste så støtter vel du Wesenlund? Om 30 år så. Ikke enda. Det er for tidlig. Jeg føler jo at Tande P er inne på noe her. Altså, hvis du setter opp et bilde av Rolf Wesenlund og et lite negerbarn ved siden av hverandre, så er det jo ikke noe særlig tvil om hvem som sitter best i det av de to. Det føler jeg man. Ja, sympatiserer noen av dere med seniorsaken? Nei. Så jeg har kanskje fått et lite sånn stikk i hjertet i og med at jeg gikk såpass hardt ut mot de eldre i forrige runde av torsdagsklubben. Så hvis jeg hadde visst at det utspillet mitt skulle føre til at de organiserte seg, så tror jeg kanskje jeg hadde... Da tror jeg kanskje jeg hadde funnet en litt mer ressurssvak gruppe som Pateren eller noen andre. Harald, du har jo fått mye pepper fra Wesenlund om din nye humor. Varmer det at han nå får litt motbør? Altså, Silje, hvis du forsøker å lure meg ut på glattisen, at jeg slenger noe dritt om trebein til Rolf Wesenlund, så kan man bare glemme det, altså. Jeg har veldig sympati med Rolf Wesenlund, også den kritikken. Vi er veldig gode venner privat. Du og Rolf? Ja. Mm. Vi har vært på noen polturer sammen, og... han er media-Rolf, private-Rolf. To hatter som han, ja. Mm. Thomas, hvilken veldedighet vil du vie alderdommeren din til? Bananflueteorien. Skal spytte penger i forskningen der? Det ligger mye spennende, tror jeg, der. På litt sikt. Vi må runde av der. Nylig så feiret TV 2 sitt 10-årsjubileum, og i den anledning så har jo du, Otto, bedt om å få si noen ord. Jeg har det. Kjære TV 2-seere, den siste tiden har dere blitt påtvunget en vedvarende høyrøstet selvfeiring her på Norges nest største TV-kanal. Personlig synes jeg det har vært mer enn nok hylles nå. Det er på tide at noen kommer med en dyp og uforbeholden unnskyldning til dere der hjemme, for alt dere har vært nødt til å svelge unna i de 10 årene denne kanalen har eksistert.
Det aller første jeg vil be om unnskyldning for er politihunden Rex. Østerrikske sjeferhunder er kanskje det fremste nazisymbolet som finnes i dyreriket, og dermed uegnet som familieunderholdning. Dessuten beklager jeg de dårlige vitsene til det vi vattnet. Selv kaller han det glimt i øyet, jeg kaller det grå stær. Det var mange som gledet seg til den nye TV-kanalen i 1992, ikke minst NRK. Det var jo veldig mange på Marienlyst som pustet lettet ut da middelmådighetene over natta forsvant over til TV 2. Men rett skal være rett. Jeg synes TV 2 har greid seg bra til å ha livnært seg på rester fra andre kanaler. Det er nok å nevne det halvspiste rekesmørbrød Helge Hamlov Berg, hest- og hyttehandleren Halvard Flatland, også Per Ståle Lønning da, et vandrende mikrofonstativ for barnemishandlere, fyllrikere med sørlandsdialekt og Carl I. Hagen. Dere har vel alle skrudd på TV 2 av og til og fått servert det dere tror er en direktesending fra et gruppestyremøte i Fremskrittspartiet i en eller annen avsidesliggende bygd. Ordskiftet har gått lystig om omskjæring og muslimske kjeltringer, og det brunbeisa skrukketrynet med kulemage i midten, det er ordføreren, tenker dere. Men nei da, det er feil. Det er Oddvar Stenstrøm i debattprogrammet Tomgang. Han lanserer problemstillinger som: bør vi sende kosovoalbanerne hjem eller drepe dem der de er? Bør vi la innvandrerkvinner ta seg til rette på norsk kurs når vi vet at krigsseilerne drikker seg ihjel på metanol? Hvis TV 2 skal takkes for noe, så må det være at kanalen har gitt naive, blonde vestlandsjenter sjansen til å stå foran Norgeskartet og vise fram de nybarberte armhulene sine. Og på den måten har disse jentene blitt reddet fra å gå til grunne på midtsiden i Aktuell Rapport. Og mens jeg husker det, jeg må bare beklage det der med Arve Juritzen. Sorry, det var overhodet ikke meningen at han skulle på TV. Når selv homoene skygger unna, så sier det noe om utstråling til den fyren. Dere sitter kanskje og tenker at nå sitter virkelig Otto Jespersen og driter i eget reir. Ja, jeg gjør faktisk det. For det er jeg som er gjøkungen i TV 2. Og som dere ser, jeg er i full gang med å gjøre det en gjøkunge skal gjøre, nemlig å knuse alle de andre eggene. Jeg har allerede fått Per Ståle Lønning vekk fra fredagskvelden og over på frokost-TV, der han gjør sitt beste for å gi folk en jævla start på dagen. Men jeg kommer ikke til å hvile før han ender opp som stillbilde nattestid når kanalen har gått av lufta. På lang sikt er målet svart skjerm, men i første omgang så vil det være løft å få bort alt tompreiket mellom reklameinnslagene. Hvis dere virkelig er ute etter å se underholdende fjernsyn med mening, dybde og brodd, så skrur dere på NRK på tirsdag 22.30. Takk for meg. Da er Torsdagsklubben slutt. Takk til gjestene Vibeke og Harald. Vi er tilbake neste torsdag. Ses da. Legevakta synes det var utrolig at en kneskål kunne slå ut fire tenner og knekke et nesebein i en eneste smell. Nå kaller jeg det bare pakistanerkne. Da jeg var i utlandet nå nettopp og var ute og gikk om kvelden, var det en langbeint skjønnhet som sto i en døråpning og ropte til meg: hey you sexy thing, very nice body, wanna have some fun? Det synes jeg var hyggelig. Sånt varmer en kjølig høstnatt i Amsterdam. En jente jeg har vært litt sammen med nå i det siste, hun sier at lårene mine er ganske fine. Riktignok er hun bare 16 år, så hva vet vel hun om hvordan et godt voksent mannfolk skal se ut. Og så har hun jo Down-syndrom da, men han lar seg jo smyke grunnen sin. Her om dagen sa moren til kompisen min at pungen din, Otto, må være det mykeste stedet på hele planeten. Det tror jeg hun har rett i. Også kjent under navn som Kattekvinnen og Thomas André. Ta godt imot Åpen Post, Harald Eia. Velkommen. Hjertelig takk, så hyggelig. Åpen Post ble lagt ned i vår. Hva driver du med om dagen?
Det var en koselig start på programmet. Det høres akkurat ut som sjefene mine. Hva i all verden er du driver om dagen her, da? Så etter en sånn runde med åpen post, Silje, det er så mye som skal ordnes. Altså, kattekvinnekostymen skal pakkes ned. Masse hatbrev skal svares på. Kattekvinnekostymen skal pakkes opp. Igjen. Strøjobber, selvfølgelig. Det går i, ja. Men for de som savner åpen post, så kommer det nå serien på DVD. Kan du si noe om hva den inneholder? Det kan jeg. Det er altså da, høydepunktet fra 2001-2002. Med masse ekstra godbiter, blant annet Bård og jeg som snakker oppå. Det blir litt, sånn, litt seriøst. Den er litt sånn humorskole. Men får vi se noe der som ikke har blitt vist på TV? Altså, de der datafolka på jobben sa at hvis du trykker på enter, så kommer faktisk det opprinnelige kyllingstuntet til Bård opp. Det som ikke fikk lov til å vise seg. Jeg sjekket senest fjernkontrollen min på DVD en dag. Den har ikke noe enter. Så, men det er visst. Det er masse snadder her, da. Så nå, ja, er det løpet kjøpt. Det er... Den er ikke noe billig, men jeg kan få lov til å hive den ut til noen av de i salen. Den lille jenta der. Dere andre, dere må kjøpe den. La den lille jenta ha den, da. Ikke, hei, ta det rolig, da. Hei, kutt ut! Ta, la henne være i fred! Nei, hold opp! Hvorfor? Men Harald, du nevnte at den ikke var så billig. Ifølge VG så sitter jo du og Bård igjen med bare 3 kroner for hver solgte film. Hvem var det som forhandlet frem den avtalen med NRK? Det var NRK. Det skal være i orden. Men det stod jo også i VG at du og Bård skal lage spillefilm sammen. Hvor langt har dere kommet med den? Et stykke på vei. Det blir jo en sånn ellevill farse fra spritsmuglemiljøet i Østfold. En rotete fyr som blander sammen det ene han skal hette blind fyll. Det blir morsomt. Vi må se klipp fra DVD-en. Mm. Har du valgt ut noe spesielt til oss? Ja, det er et klipp med, fra en reportasje som heter Kattekvinnekrigen. Som er en avslørende reportasje som viser at min kattekvinne muligens er et plagiat av Irene Reppens kattedame. Jaha. Så ja, kort klipp derfra. Ja, da ser vi på den. Kattedame stirrer. Kattekvinne stirrer. Kattedame smyr. Kattekvinnen smyr. Å, hun er en kattedame, det visste jeg ikke. Hva er det helt sånn? Kattedame? Kattedame? Dame? Nei, det... Sesongens andre gjest har fått mye pepper for sine filmer. Nå får hun masse ros for sin tredje roman. Her er Vibeke Løkkeberg. Gratulerer med strålende kritikker da, for romanen din, Purpur. Jo, tusen takk. Er du fornøyd? Ja, det er veldig fornøyd. Det blir litt sånn pusterom da. Du har ikke med deg et eksemplar, liksom, Nei, Bård? Nei, har jeg glemt, altså. Ja. Jeg tenkte, jeg må jo nevne, anmelderen i VG skriver følgende. Leseren bombarderes av svulmende prestelem og søt iling i magen hos overjordiske, vakre og pasjonerte unge kvinner og friske jetegutter. Ja, det er sant. Dette er ganske spennstig. Ja, absolutt. Men jeg tenkte sånn at Eia, han har jo nå begynt å interessere seg for litteratur. Dag Solstad er hans store hit i år. Og for å bli interessant hos Eia, så tenkte jeg, nå vet jeg hva jeg skal skrive. Det som virkelig interesserer Eia, det er vel jetegutter og svulmende... Har jeg tatt feil, eller? Nei, jeg ble så skremt så nå, at du... Nå regner jeg med da at du skiftet over til meg som forfatter fra Dag Solstad. Det er gjort. Det er litt sånn identitetskrise. Altså, som kattekvinne er du kanskje interessert i jetegutter, men som gutt Harald Eia, så er du kanskje... Jeg vet ikke. Jeg kan ikke uttale meg om hva kattekvinnen mener, for meg blir helt meningsløst å sitte her og uttale meg sånn. Hva hun mener, hun er liksom en egen person. Ja, men, jeg skjønner. Ta kontroll av det. Kjente du at du ble interessert? Ja.
Jeg ble veldig interessert. Du også? Ja, men det er en mengde roller i denne boken. Er den ute på bibliotekene allerede boka, eller? Selvfølgelig. Du kan møtes deg i morgen. Men jeg foretrekker at du går og kjøper den, altså. Men er det en trilogi om svulmende prestelem, eller er det bare... Altså, det er jo ikke så... De står jo ikke så tett i boken. Det er jo liksom denne anmelderen som har spesielt interessert seg for det momentet. Svulmende prestelem. Ja, det er jo en pave, da, som går til korstog mot Konstantinopel, så det er jo noe annet også, da. Og så handler det om en kvinnes påvirkning på dette siste korstoget i Europa. Er det noe skyting? Selvfølgelig. Jeg mener, det er en slags videreføring av Bush som nå prøver å samle Europa, ikke sant? Han prøvde også å samle Europa, denne paven. Ja. Pave Pius den andre, men han greide det da ikke. Nei. Men hvor er det svulmende prestelemmet? Det er noe dritt dilemma. Det er, kan vi snakke om siden. Ja. Er det det, ja? God idé. Vi må jo snakke litt om mannen din også, for på fredag så havnet han på forsiden av VG, falt fra taket, stakk fra sykehuset. Var det et PR-stunt i forbindelse med boklanseringen? Ja, det var jo, altså vi var litt misfornøyde. Det var jo ikke bra nok, synes jeg da. Da han satt der og hadde ikke brekket begge armene engang, bare én. Ja, hvordan går det med han da? Han sitter og sover om natten. Så det er ikke noe sånn... Du stakk han fra sykehuset fordi han bare hadde brukt en arm? Han brakte ribben, for å si det som det var. Okay. Men du, Vibeke, er det veldig mye sånn statisk elektrisitet i huset deres? Fordi både du og Terje har veldig sånn fluffy hår. Er det? Det var mye sånn vegg-til-vegg-tepper og sånn, tenkte jeg på, at det kan være noe... Ja, det subber rundt, og jeg tror mange kunstnere det subber rundt med tøfflene sine. Da blir det fort litt noen statsrevisitet. Et godt tips kan være en sånn lynavleder som ligger bak og... Hva vet du om hva vi har? Ikke sant? Det er bedre i dag, når jeg kom ned dit. Hva da? Håret. Ja, altså, for meg, det var ikke noe kritikk, det var et kompliment, så bare... Det var ikke negativt, men... Når jeg er barnebursdag, så tar jeg alltid en ballong og gir trådte hvor negativt. Da er det vel på tide å erklære torsdagsklubben for åpnet. Det første vi skal til er dagens overskrifter. Ja, det er jo stadig nye ting som skaper krangel i Arbeiderpartiet. I går skrev Dagbladet at Carita Bekkemellem Orheim driter i kjolestriden. Bekkemellem Orheim har fått kritikk etter at hun lot seg avbilde i sexy antrekk i damebladet Henne, og beskyldes for å være mest opptatt av å ta seg ut på bilder. I dag kan vi lese at Gro Harlem Brundtland raser mot kjolehetsen, og forteller at hun i sin tid opplevde en lignende kroppsfokusering. Ja... Har noen av dere reagert på klesdrakten til folk i Arbeiderpartiet? Altså, jeg opplever... Altså, det er ikke det at jeg ikke respekterer Carita Bekkemellem Orheim som kvinne. Men når jeg ser henne på TV, så kan jeg ikke for at hun setter i gang et voldsomt hormonskred hos meg, da, som på en måte blokkerer den analytiske delen av hjernen min. Det kan ikke jeg noe for. Hun forteller også at hun fikk kommentarer for frisyre, stil og ganglag. Vibeke, tror du noe av denne kjolehetsen Arbeiderpartikvinnen opplever kan være innbilt? Nei, jeg blir litt redd altså, når jeg åpner ukebladet, for det har ikke Gro Harlem Brundtland gjort når hun har kommentert dette kjolestyret. Hun har ikke sett den vi snakker om som står med hånden på baken med en hårtørr i den andre hånden og ser ut som hun venter på halliken sin. Den synes jeg faktisk, jeg tror hun har lurt. Jeg tror hun har sett hva denne diskusjonen dreier seg om. For jeg mener, de signalene, de forstår jeg at du da mister fatningen av. Ja. Og det er vel meningen at du skal miste fatningen også. Og jeg føler meg diskriminert som mann. Ja. Så, altså når hun står der med en utringning, ja. Kjempeutringning, så er det liksom, da hun bare stolt av kroppen sin, og det er helt greit. Hvis jeg for eksempel står krombøyd i hagen og steller rosen i en litt trang olavbukse, og kanskje byr på en skikkelig utringning bak, da er det plutselig ekkelt. Men du, tror ikke du det at det er hun som driver en slags hersketeknikk? Jo, jeg tror det. På deg? Ja. Man kan snu det, altså. Så neste gang du går på sånn regjeringsmiddag på slottet, så kommer du med utringningen her, da. En sånn lodden utringning bak, kan det være vakkert det, ja. Harald, din kvinnekattekostyme overlot jo ikke så mye til fantasien. Synes du menn bør kle seg dristigere, de også? Kattekvinne. Ja. Kattekvinne. Ja, kvinnekatte. Kvinnekatte. Kattekvinne.
Syns ikke du overlod fantasien? Altså, det er jo støffa ved hoftene. Altså, ingen menn har så bred hofte. Det ville vært helt sjukt. Altså, det overlater i fantasien. Men tror du glamouren er i ferd med å ødelegge Arbeiderpartiet? Jeg reagerte allerede da Sissel Rønbeck begynte som politiker. Du sitter der. Ja. Men jeg er litt sånn enig i måte. Jeg vet ikke om det er jeg som har begynt å bli eldre, men jeg synes det kyr av sexy damer i Arbeiderpartiet. Men Carita Bekkemell, Morheim, Sylvia Brustad, Zahra Khan. Jeg føler det er Norges Charlie's Angels. Jeg vet ikke om det er kanskje... Ja, er det en vanlig oppfatning blant dere menn? Er det noen i Arbeiderpartiet? At det er mye penere damer i Arbeiderpartiet? Mm. Nei, det vil jeg ikke si. Mulig ute i distriktene, men ikke sentralt. Men Otto, har du mer tillit til politikere som er stygge? Så jeg har vel en oppfatning at er du for stygg, så kan det virke distraherende på det du sier. På samme måte som det kan virke distraherende hvis du er for sexy. Jeg husker for noen år siden så sto jeg og hørte på han Fremskrittspartipolitikeren Einar Lonstad, som holdt en tale nede i byen et sted. Og etter hvert som jeg hørte han snakke, så tok jeg meg å stirre mer og mer på ansiktet hans, så ordene bare forsvant i en sånn lydgrøt. Jeg ble sittende og lurer på hvem i all verden var som hadde skutt han i trynet med haglekatt også. Og så begynte jeg å tenke på om det måtte sikkert ha gjort jævlig vondt å ha blødd helt forferdelig, og jeg stemte ikke Fremskrittspartiet det året, for å si det sånn. Nylig. Du var på møte for å gi deg en sjans. Jeg var det. Ja. Nylig refset Anne-Kat. Herland Damebladet henne for å ha for få tjukkasser på forsiden. Thomas, savner du frodigere kvinner i bladhyllene? Nei, jeg får behovet dekket. Jeg abonnerer på Big Bitches og alders, så jeg har... Jeg skjønner ikke hva Anne-Kat. Er sur for. Var ikke hun på forsida selv på, for et par år siden? Flere ganger. Etter det. Koten er dekket. Ja, det som jeg gjerne vil frem til her, da, det er det at jeg føler at kanskje disse damene har et problem de ikke selv er klar over, siden de nå så gjerne har lyst til å fremstå så veldig sexy. Men tror du det er det? Nå, den samme bildeserien så var jo Valgjær avbildet med et eple på hodet. Tror du det var for å være deilig? Eller? Nei, men det var da en variant, ikke sant? For å komme ut av sporet sitt som seriøs politiker. Ja, det... For det er jo det de vil. Ja, men det er jo kjent. Velkommen til torsdagsklubben, direkte fra Smuget i Oslo. Ta godt imot kveldens programleder, Silje Stang. Ja, velkommen til sesongens første torsdagsklubb, fremdeles direkte fra Smuget i Oslo. I kveld får vi besøk av Harald Eia og Vibeke Løkkeberg. Men først, som alltid, våre faste klubbmedlemmer. Her er Thomas Gjertsen. Hei. Hei. Ja, har du hatt en fin sommer da? Kjempefin. Nå er jeg veldig klar til å starte igjen. Føler meg nesten litt overtent. Ufta. Ja, det... Du hadde en sak du ville ta opp i dag? Ja, eller det var jo forrige uke, så var jo den store begivenheten da, var jo markeringen av ettårsdagen for 11. september. Og det ble jo da minnet over hele verden stort sett, og da, de fleste steder så var det jo da prominente folk og statsledere som stod for markeringen, mens her hjemme i Norge så gjorde vi det litt annerledes. I VG, Norges største avis, de lot da blant andre albino-entertaineren Høggern Paulsen fronte markeringen. Synes jeg var et litt spennende valg. Og det VG da har gjort da, det er at de da har spurt en rekke kjendiser om hvor de var 11. september. Ja. Og det... Men det de også gjorde var at VG spurte også en del andre personer som ikke kom på trykk i avisen, og jeg har fått tak i svarene deres, jeg tenkte vi kunne se på dem. Aha. Første de spurte, det var han spydkasteren, Pål Arne Fagernes. Hvor var du 11. september? Jeg hadde vært på byen dagen før, så jeg var sikkert på glattcella. Det var han.
Neste jeg hadde spurt, synes jeg kanskje var litt sånn... Litt smakløst, kanskje. Det var, hvor var du 11. september, Mohammed Atta? Jeg satt på fly. Litt hardt av hele, synes jeg. Og så til slutt, hvor var du 11. september, Per Orderud? Hvor tror du var? Vi må få inn vårt andre klubbmedlem. Her Otto Jespersen. Går det bra? Ja, på sett og vis. Jeg litt irritert for tiden. Jaha. Jeg kjøpte 4 sånne 5-liters dunker med sprit fra et bagasjerom. Fra et bagasjerom på en bussholdeplass rett og slett der jeg bor. Den fikk jeg jævlig billig, og så solgte jeg den for dobbelt pris til en eldre fyr som bor under meg. Og enda så synes han det var billig. Han kunne ikke betale akkurat da han skulle betale meg senere, og nå har jeg vært på døra han sikkert 20-30 ganger i løpet av den siste uka. Så jeg er rett og slett redd for at jeg mister de penger. Det irriterer meg litt, men ellers har jeg det fint. Ja, men det er bra. Men ellers så hadde du også en sak du ville ta opp før vi tar inn gjestene. Ja, jeg hadde en utrolig fin filmopplevelse her tidligere i høst. Ja vel. Jeg så en kortfilm av Margaret Olin som heter Kroppen min. Mm. Den synes jeg var helt utrolig bra. Vi kan få kanskje se noen klipp fra den her, så folk skjønner hva jeg snakker om. Jeg visste ikke hvor jeg skulle feste blikket. Og særlig ikke da han la handen på kneet mitt og så meg djupt inn i øynene. Jeg hører at du ikke har fått mensen enda, sa han. Sånn som de andre jentene. Mensen enda. Jens, han sa magen min. At dette må være det mjukeste punktet på planeten. Ja. Ja. Og jeg synes denne filmen var såpass rørende at jeg bestemte meg for å lage en film om kroppen min. Men du er ikke redd for å bli beskyldt for plagiat, da? Nei, altså, denne filmen handler jo om min kropp. Hadde jeg laget en film om hennes kropp, så hadde det kanskje vært plagiat. Men vi har jo veldig forskjellige kropper, da. Jeg har jo ikke så utstående tenner som hun har, blant annet. Så dette er en helt annen film. Da får vi se på filmen. Kroppen min, av og med Otto Jespersen. Du skal nå få høre en historie. Jeg hadde aldri trodd jeg skulle fortelle denne historien til noen, for den er egentlig litt hemmelig. Du skal få høre historien om kroppen min. Historien om kroppen min starter når jeg er 39 år. Jeg er nyskilt og halvfull og ute på byen. Jeg har akkurat sett meg ut en ny livsledsager, en helt brukbar 20-åring som sitter borte ved barn. Jeg stavrer ustøtt over gulvet og legger munnen tett inntil øret hennes og visker. Du har kanskje sett meg på TV? Samtidig som jeg plasserer en selvsikker hånd på den venstre skinka hennes. Se å få de griselabbene vekk fra meg, din gamle fyllik. Jeg lusker slukøret hjem. Har jeg virkelig griselabber? Jeg begynte å føle avsky for min egen kropp. Var det mer enn hendene som var råttent på denne 90 kilos kjøttklumpen? Hva med knærne mine? Lignet ikke de mistenkelig på de skabbete hasene til en slakteferdig kamel? Og tunga mi, som jeg tidligere spilte vellystig med til forbipasserende kvinner. Nå lå den sammenrullet som en død råtte under drømmeren. Nå har jeg blitt 48, og jeg har fortsatt gode og dårlige dager. Forholdet til kroppen min kan kanskje ikke bli det samme igjen, men jeg er i ferd med å bygge opp en ny selvtillit, bit for bit. Jeg har oppdaget at kroppen min kan brukes til noe. Dette kneet, for eksempel. Her om dagen kjørte jeg det opp i trynet på en aggressiv pakistaner. Det er ikke bare gøy å være rik og berømt. I Dagbladet i helgen kunne vi lese at Norges rikeste menn har måttet offre mye for å komme dit de er i dag. Rema 1000s Odd Reitan sier at kjendisstatusen ødela ekteskapet. Den åpenhjertige matvarekongen forteller også at 10 år av livet har forsvunnet. Harald, hvor mange år måtte du offre for å bli programleder i NRK? Altså... Fylte jo jeg 50 år i fjor, da tenkte jeg, søren, jeg mistet noe der, altså.
Ja, ja. Men, når Rema Reitan sier at det er bare kjendisstatusen, det altså for vi som ser det litt utenifra, at jeg tror nok den hockeysveisen også har gjort sitt til å ødelegge det ekteskapet, men det... Vibeke, som karrierekvinne, begynner å bli lei at mannlige toppledere syter om midtlivskrisen sin. Altså, jeg ser det jo slik at først så har han fått oppmerksomhet fordi han var kjendis. Men det holder jo ikke i lengden. Ikke sant? Så at det har holdt i 10 år, det er vel egentlig greit nok. Den 76 år gamle gründeren Bjørn Lyng, bare å klappe. Sier til Dagbladet at kvinner og biler er dyre hobbyer, men begge deler er like gøy. Otto, er det gjengs oppfatning blant eldre menn? Det virker som han har et rimelig avstumpet forhold til bilen sin, da. Jeg vet ikke. Rema Reitan sier at jeg har hele tiden hatt kjærester, nå har jeg heldigvis ikke flere kvinner samtidig. Akkurat det jeg sa, det flere da kvinner som liker den kjendisstatusen. Er de ikke enige med meg i det? Helt enig. Ja. Helt enig. Thomas? Nei, jeg synes det er litt sånn flott ja, at vi får litt sånn pikant informasjon fra matvarebransjen igjen. Og ja, men altså, særlig nå som Rimi-jagen har lagt tomseriene på hylla, så er det jo artig at vi får høre litt sånn spenstige nyheter. Det blir jo for grovt å si noe sånt her på TV, men ja, altså... Ja, vi kan klippe det bort, selvfølgelig. Det er ikke noe problem. Nei, altså, jeg har stor sympati for at han har blitt alene, men det vil sikkert komme noen strømmere til, for nå har han satt en kjempeannonse i avisen, for eksempel. Men det må jo være tankekors for dere som er så kjente menn, at dere vet jo aldri om kvinnene digger dere fordi dere er kjente og rike, selvfølgelig. Eller om det er fordi dere er så attraktive. Ikke sant? Hvordan er det, liksom? Jeg har faktisk ikke tenkt på det. Nei, det må du begynne å tenke på nå. Det er viktig. Det er ikke noe skille mellom meg og... Kle deg pent. Du behøver ikke, for du er så kjent. Jeg sier deg en ting, Vibeke. Hadde du vært min sønn, så skulle jeg kledd deg før du gikk her i dag. Jeg tar over det. Vibeke, etter at jeg ble kjent, så sluttet jeg å skifte undertøy. Jeg sluttet å vaske meg, det trenger ikke helt. Det var derfor jeg var med å bli satt ved siden av Gjertsen. Jeg får det. Det hadde vært kult da, hvis jeg var sønn til Vibeke, om faktisk, selv om jeg er 36 år gammel, hun kledde meg. Det er helt klart. Ja. Nå har jo... Nei, det er fortsatt klump på sokken, Vibeke. Tilbake til kjendisers... Hun kler på Terje hele tiden. Ja, han er jo syk. Han står jo bare der, ikke sant? Så det må jeg jo. Ja. Skal vi prøve? Hvem er det som klipper den? Jeg gjorde det i går. Du har klippet Terje? Ja, jeg klippet han i går. Herregud, dette er jo big news. Kom igjen, se den i kamera og fortell deg. Jeg må til å klippe ørene, ikke sant? Ja. Men har du tatt... Men har du tatt bort alt det lange for han hadde veldig langt? Ja, nå ble det for langt. Dette kan vi ta på norskpillet, faktisk. Tilbake til kjendisers syke. Nå har jo alle fra Kjell Magne Bondevik til Petter Nome stått frem med psykisk knekk. Er det på tide at kjendisene tar seg sammen? Ja, det blir veldig mye. Vi har fått en egen forening nå for B-kjendiser med psykisk knekk. Seniorsaken heter den. Jeg har jo psykisk jernhelse hatt i alle år. Men jeg skjønner jo altså kjendiser som er sinnssyke, at de ønsker å tjene penger på sinnssykdommen sin. Det er jo ikke rart det. Men det jeg reagerer på er når kjendiser som var sinnssyke for 20 år siden fortsatt snakker om sinnssykdommen sin. Jakob Margido Esp, som liksom har vært ute i pressen med nervesammenbruddet sitt 10-12 ganger i løpet av de siste 15 årene. Det synes jeg er litt rart. Det kan virke som ikke er helt friskmeldt enda, på en måte. Arve Oppsal forteller jo til her og nå at han var utro mot kona og har en ukjent datter. Harald, skjønner du at han falt for fristelsen? Silje, nå føler jeg at du prøver å lokke meg ut på glattisen. At jeg skal si noe om det beinet til Arve Oppsal. Det kan du bare glemme.
Jeg hever meg over den slags humor, så det får ikke noen kommentarer fra meg. Men når det er sagt, så jeg må si jeg ble like overrasket som her og nås lesere over at Arve Opsahl hadde et barn på si, for jeg var faktisk ikke klar at man hadde sex i det hele tatt. Ikke prøve at noe sånn her... Man skal huske på at for veldig mange avsidesliggende steder i Norge, så er jo det at bygda har greid å skrape sammen til et kulturhus, og dermed få artister inn i bygda med friske gener. Det har jo reddet banken og posten og butikken og veldig mye på små steder, da. Men det kan jo skje nå at hun ikke blir ukjent så veldig lenge, da. Høyst sannsynlig ser vi henne snart, ja. På neste forside står det kjent. Ja, så tydelig som rollen som full mann i lokale revyen, for eksempel. Vi setter strek for diskusjonen der. Vi skal nemlig se et innslag Thomas har laget til oss, og så vidt jeg forstår, så handler det om noe du har drevet med i sommer. Ja, jeg har faktisk brukt sommeren min til noe så givende som å vise turister Oslo. Guidet dem i Oslo, vet du. Ja, så du har da tatt guidekurs og satt deg inn i historien til Oslo. Det er jo imponerende. Jeg har ikke tatt kurs, det har jeg ikke gjort. Men jeg tok det litt sånn på sparket. Det var ikke alle fakta jeg husket helt sånn der, men jeg følte at når du er guide, så er det lov å bruke huet litt selv også. Så det jeg gjorde, det var rett og slett at jeg bare dro ned på cruiseskip-kaja i Oslo, og så fant jeg noen helt... Sexform blant fanatisk kristne, at man spiser epler av hårfestet av hverandre. Det er det ikke alle som vet. Nei, men altså, det er en sen aften i Arbeiderpartiet etter de har danset sammen. Ja. Hun er i KrF da, men det er ikke så farlig. Og jeg glemmer hvor de er til, hvor de tilhører snart, ja. Men Vibeke, du har jo tidligere vært fotomodell. Blir du lei av sytingen fra kvinner som ikke klarer å passe vekt da? Passe vekten? Vekten? Nei... Det er strengt noe. Det er så lenge siden jeg var i det sporet der, så jeg har i hvert fall aldri slanket meg. Vi, i familien Løkkeberg er det jo veldig flotte jenter, det skal dere ha. Vet du hva, jeg har tatt med den friheten å melde på deg og Tonje i den Norges mest sexy mor og datterkonkurransen. Ja, du må ikke glemme av de også da. Nei, men det er du og Tonje som er påvel. Veldig hyggelig. Vi i Torsdagsklubben ville gjerne vite hva mannen i gaten mener om denne kjolehetsen i Arbeiderpartiet. Derfor så ba jeg deg, Thomas, om å gå ut og lage en fem på gaten-reportasje. Skal vi se på den? Ja, jeg må bare si at jeg synes ikke det var så veldig... Jeg synes det er så kjedelig med fem på gaten, at det alltid er fem på gaten. At jeg synes det er litt uoriginalt og litt sånn lite demokratisk. Så jeg fant ut at i så viktig spørsmål så ville jeg at andre skal få komme til ord også. Så jeg dro ut i Nodrehallen i Bærum og spurte hva fem i svømmehallen mente om dette spørsmålet. Da ser vi på fem i svømmehallen. Vi er utenfor Nodrehallen, og vi skal nå finne ut hva folk i svømmehallen mener om nestlederstriden i Arbeiderpartiet. Synes du Carita Bekkemølle Morheim er for jålete? Ja, det synes jeg. Uinteressant! Unnskyld? Bare lurt på kom fra TV 2. Bare lurt på hva dere i barnebassenget mener om personfokuseringen i nestlederstriden i Arbeiderpartiet. Jeg synes hun skal kle seg som hun vil, så sant hun er innen vanlige, normale former. Har du inntrykk av at det gjelder for alle her i bassenget, eller? Jeg tror det. Jeg bare lurt på hva dere i damegarderoben mener om personfokuseringen i nestlederstriden i Arbeiderpartiet. Hallo? Hei, jeg kommer fra TV 2. Bare lurt på hva dere i boblebadet syns om personfokuseringen i nestlederstriden i Arbeiderpartiet. Åja. Unnskyld? Nei, glem det. Hva sa du? Glem det? Du er ikke opptatt av politikk? Nei, så dere i dusjen, dere bryr dere ikke om politikk. Hei, hei. Vi skal snart snakke om rikfolks problemer og Arve Opsahls ukjente datter, men først skal vi til ukens klipprunde. Ja, her har hver av gjestene med seg noe de har lyst til å dele med oss. Thomas, du begynner. Ja, jeg fant en litt artig sak i VG i går. Det var da oppvarming ga homsefluer.
Og det da en amerikansk forsker som da har funnet ut at når han plasserte en gjeng med bananfluer i samme rom og skrudde opp temperaturen, så begynte de å ha homseseks med hverandre. Mens man senket temperaturen igjen, så sluttet de med det. Og sier også at dette kan få konsekvenser for andre arter. Og det jeg reagerer på litt her, da, det at han nå fremstiller dette som om dette var en ny teori nå. For dette er jo old news, i hvert fall for alle oss som var så heldige å forville oss inn i badstuen på Bislett Bad for noen år siden. Vibeke, da det deg. Nei, altså, jeg har funnet ut det må være noe galt med redaksjonen, nei, eller TV2 da. For i VG i dag så står det, fant ikke barneporno hos TV2-ansatte. Så da tenkte jeg at det må være et tankekors for dere som er ansatte i TV2, at de slår opp at de ikke finner det. Var det ikke lett på det? Ja, det mener jeg også. Det noe annet da. Vi kan vente oss en ny overskrift i morgen. Ja. Jeg har med klipp fra TV, fra et program som gikk for noen uker siden, som jeg koste meg med, nemlig TV2s 10-årsjubileum. Hvor det var mange ting, jeg vet ikke ordentlig hva jeg burde trekke fram, men det var jo den duetten mellom Torgrim Holte og Ståle Talsnes. Og, altså, jeg personlig synes ikke at det gjorde noe når de to sang duett, at Torgrim Holte åpenbart hadde sett seg selv i speilet uten interessert seg selv til å synge en annen sang enn Ståle Talsnes. Under duetten, jeg synes ikke det ødela noe. Men vi kan se på Torgrim Holte synge en annen sang. Ja, Otto, da er det deg til slutt. Ja. Jeg så en sak i VG her på fredag som jeg faktisk reagerte ganske kraftig på. Vi kan jo få den ut på skjermen her. Vil jage horer med hunder og lys, står det her. Det handler altså om et vaktselskap som vil få de prostituerte i Oslo ut av sentrum. Og det er i og for seg greit, men jeg reagerer litt på metodene de ønsker å bruke da. For jeg forstår jo at hvis du først jobber i et vaktselskap, så er det jo hyggelig da å kunne bruke både stavlykt og sjeferhund når du først er på jobb. Men i dette tilfellet så synes jeg muligens at metoden virker litt ineffektiv. Hvis dere på død og liv vil flytte på de horene i sentrum, så er det jo bare å stoppe bilen og rulle ned vinduet, så kommer de jo og setter seg inn av seg selv. Det er i hvert fall min erfaring. En ting til. Når det gjelder ny plassering av horene, så kunne jo faktisk Statoil-stasjonen på Smestad vært et egnet sted. Der er det både bussholdeplass med leskur og benk. Det er minibank inne på bensinstasjonen, og det er drosjeholdeplass rett i nærheten. Og vi er faktisk ganske mange på Smestad som har sett oss dritlei på at alt skal foregå i sentrum i denne byen. Takk.